Både kvinner og menn produserer hormonene testosteron og østrogen naturlig i kroppen, men i ulik mengde. Ved å tilføre kroppen syntetisk testosteron gjennom anabole androgene steroider påvirkes den finstemte hormonbalansen. Dette kan føre til endrede kjønnskarakteristika hos både menn og kvinner. I mannens kropp er det hormonene LH som stimulerer til testiklenes produksjon av testosteron, mens hormonene FSH stimulerer til produksjon av spermier. Inntak av anabole androgene steroider i høye doser hemmer produksjonen av disse hormonene. Færre hormoner kan føre til redusert spermieproduksjon, og testiklene krymper i størrelse. Noen kan derfor oppleve infertilitet og impotens. Når menn får et overskudd av testosteron, omdannes en del av dette til det kvinnelige kjønnshormonet østrogen. Østrogen stimulerer brystkjertlene, og menn kan utvikle bryster. Dette er en vanlig bivirkning som ikke forsvinner selv om man slutter med steroider. Noen menn kan oppleve prostatavekst med hyppig vannlating og dårlig trykk på urinstrålen. Hårtap kan også forekomme, og håret kommer ikke tilbake selv om man slutter med anabole steroider. Også kvinnelige steroidebrukere kan oppleve maskulint hårtap. De kan også få økt kroppsbehåring, skjeggvekst og en dyp og maskulin stemme. I tillegg kan de oppleve klitorisvekst og få mindre bryster. Disse bivirkningene går i liten grad tilbake. LH- og FSH-hormonene påvirker også kvinnens reproduksjonsevne. LH-hormonene stimulerer eggstokkenes produksjon av østrogen, mens FSH stimulerer eggcellevekst og modningen av eggstokkene. Når produksjonen av disse hormonene hemmes, kan menstruasjonen bli uregelmessig eller utebli helt, noe som kan føre til redusert reproduksjonsevne. Anabole steroider virker ulikt fra person til person og vil kunne gi ulike symptombilder. Noen får mange plager raskt, mens andre får færre eller etter langtidsbruk. Dette varierer avhengig av for eksempel preparattype, dosering, genetiske forskjeller og debutalder. Det er spesialisthelsetjenesten ved enheter for rus og avhengighet, tverrfaglig spesialisert behandling, som har ansvar for denne pasientgruppen. Ønsker du mer informasjon? Ta kontakt med oss på mail eller telefon for en uforpliktende informasjonssamtale.